Takk for det. Ærede president. Frihandelsavtalen mellom EFTA-statene og Bosnia-Herzegovina ble undertegnet under EFTAs ministermøte i Trondheim 24. juni 2013. Et bærende prinsipp i EFTA-statenes tredjelandspolitikk er parallellitet med EU. Bakgrunnen for dette prinsippet er å sikre norske bedrifter like gode vilkår som konkurrenter fra EU-stater, og for å bidra til prosesser av mer politisk karakter. Gjennom frihandelsavtalen med Bosnia-Herzegovina ønsker EFTA å bidra til økt stabilitet i regionen og styrke den økonomiske utviklingen i Bosnia-Herzegovina. Frihandelsavtalen og avtalen om handel med landbruksvarer er forelagt samtlige departementer som alle anbefaler at ratifikasjon finner sted. Og en samlet næringskomité tilrår at frihandelsavtalen mellom EFTA-statene og Bosnia-Herzegovina og avtalen om handel med landbruksvarer mellom Norge og Bosnia-Herzegovina ratifiseres. Takk.